Vi starter timen med et par korte beskjeder. Det ene bare oppfordring generelt om å bruke Facebook. Der jeg veldig ofte og kan hjelpe dere. Og her et eksempel på en kommentar og en oppgave jeg svarte på i går eller foregårs. Det var dette der, som jeg tror er oppgave 5 eller 6 i øving 3 nå, et eksempel på at jeg bruker alle foregående deloppgaver i oppgaven under. Slik at når vi skulle gjøre B-oppgaven her, så brukte vi total sannsynlighet for å finne sannsynligheten for at aksjekursen øker hvis du hadde et oppkjøp av L-mål eller hva det var. Da ser vi det at da bruker vi total sannsynlighet, og da må jeg bruke alle disse, ha alle disse figurene, størrelsene her, og dem fant vi i oppgave A. I oppgave A så fant vi alle de størrelsene vi trengte, og det må vi bruke i oppgave B. Og sånn er det ofte i oppgave C, at der må vi sikkert bruke både A og B, altså alt som er foran. Det er veldig vanlig. Så dette her et eksempel på at vi har to kilder til informasjon. Det ene i oppgaveteksten selvfølgelig, og det andre alle de deloppgavene vi har gjort tidligere. Alle de deloppgavene vi har gjort tidligere, og dette her et eksempel på det. Greit, det var det ene. Så var det andre, det at vi prøver å få mindre og mindre YouTube og mer mediasite. Mediasite kommer altså i stedet for YouTube. Og det som er bra med mediasite at der har vi muligheten til å velge om vi vil se skjermen eller om vi vil se foreleseren. Og da det en knapp her nå, som gjør at vi kan velge om vi vil se det ene eller andre. Altså litt forenklet sagt, vi har to kameraproduksjon. Vi har to kameraproduksjon, og det dere som kan bestemme om dere vil se det ene eller det andre. For det som har en tendens at det som på projektoren her kanskje litt lite å se av og til på videoen. Og det løser mediasite. Og vi prøver å få mediasite på rommet her også etter hvert, og vi prøver å få det på flere rom. Men dere som bruker dette her i kanskje i Søk 200, at det mediasite der, så husk på at det en knapp der, her nede også der du kan styre hastighet. Hvis du ser nede her, ikke sikkert dere ser det da, men her nede kan dere styre hastighet, så hvis du trykker på den så får du 1,4, og her får du 1,6, og to dobbelt så stor hastighet. Slik at hvis dere vil se Søk 200 videoene, eller andre videoer, det altså IBE 201 tror jeg også på mediasite, så ta og bruk dette her. Da kan du få større hastighet. Greit, og det her jeg også da lagt ut på Facebook-siden da, til SM 200, dere være også der. Og også på Søk 200. Der la jeg ut da, hvordan dere kan gjøre sånne ting. Her la jeg ut det med hastighet, og der la jeg ut det med fullscreen, for du kan også ha fullscreen på Søk 200. Hvis dere har et problem med videoene eller noe sånt, gi gjerne tilbakemelding på Facebook-siden, for da skal vi prøve å fange det opp, slik at vi kan rette noe på det. Og det gjelder både Søk 200, SN 200, og for så vidt også statistikk Mat 110, dette her. Så bare gi tilbakemelding på Facebook, så skal vi prøve å absorbere det og forbedre. Greit. Da går vi til dagens tema, som forventning. Og jeg vil repetere eksempelet på side 166, og da jeg skrev opp her. Men før det, så skal vi bare gjøre en liten ting. Forventning. Husk at det kan generelt skrives på denne formen. Forventning av noe, whatever noe er. Er det samme noe som skal stå her? Men vekta er liksom alltid vekta, den er uforandret. Men den vekta her kan enten være todimensjonal, tredimensjonal eller firedimensjonal, eller endimensjonal om du vil. Men det mener jeg antall variabler. Så hvis det for eksempel står x her, så står det x der, og så står det p av x der. Hvis det for eksempel står x gange y her, hva er det som skal stå her da?
Hvis det står x ganger y her nå, på noe. Så hvis noe her x ganger y, hva skal stå her? X ganger y, ja. Og hva skal stå her? P av x. P av x ganger y, står det, men det ikke helt riktig. For det p av x, y. Altså det som skal stå her da, hvis du har en todimensjonal en, så det p av x, y. Som skal stå i vekta da, hvis det todimensjonalt. For det ikke alltid sånn at vi kan gange sannsynligheten. For når kan vi gange sannsynligheten som et produkt? Hva det vi har da? Da har vi uavhengighet, ja. Så det du sa, slik jeg i hvert fall oppfattet da, at vi kan gange den ene med den andre, altså separere dem, da har vi uavhengighet. Men sånn er det ikke alltid. Det ikke alltid at de uavhengige. Men uansett altså, om det var for å være en x, y her, eller hvis det uavhengig produktet. Så den her vekta, den veldig avhengig av dimensjonen vi på. Altså om vi har altså antall stokastiske variabler vi betrakter. La oss se på en ting til. Det her er bare per definisjon uavhengighet av stokastiske variabler x og y. Altså dersom x, y kan skrives på produktform, altså separasjonsform om du vil, da er de uavhengige. Og så, det her en setning. Det lærte vi også om forrige gang, og vi beviste setninga. Vi beviste også til og med setninga. Og da ser vi her at dersom x og y er uavhengige, som sagt betyr dette her, da kan x gange y skrives som produktet. Og det var 4, 5, 6 linjer med beregning, sånn som vi gjorde sist gang. Men allerede nå så har vi det beviset i bakhodet, og så skjønner vi egentlig at det må være sånn, litt forenklet sagt, for det at her har du denne, og den her, ser vi, det tilsvarer den. Right? Og så er det gangingen der, og det gangetegnet der, det er liksom analog til, eller tilsvaret til gangetegnet der. Og den karen der, den går dit. Så er det produkt her, så blir også denne produkt. Det er ikke så urimelig, skjønner vi. Selv om det er 4-5 linjer med regning, så skjønner vi at det er ikke så urimelig. Så har jeg skrevet en liten kommentar her. At det her er bare kortnotasjon. Vi har kortere og kortere notasjoner etter hvert som vi blir mer husvarm. Og da ser vi at x i yj, sånn som dette her, det er p av x, y. Hva det betyr egentlig? Hva er det her kortnotasjonen for egentlig? Og ja, det er rett. Det her betyr at den stokastiske variabelen store x har verdien lille x i, og samtidig, og akkurat sånn som du sier, eller og samtidig som vi også bruker å si da, at den stokastiske variabelen y har verdien lille y. Og da ser vi det at når det er snakk om og, så på en måte, da ser vi at det er assosiert med et gangetegn. Så det er det jeg prøver å si, at det er en sammenheng på en måte med og, det er ofte assosiert med et produkt. Et produkt. Mens eller, det er ofte assosiert med hvilken operasjon? Pluss. Stemmer. Det er helt rett. Så nå ser vi liksom tegninga, vi ser analogien, og vi ser hvordan det er oppbygd. Så selv om det er liksom mange, 4-5 kompliserte linjer med bevis for å komme frem til det uttrykket her nå, så har vi gått igjennom beviset på den setningen her en gang, slik at vi skjønner hva som foregår behind the scenes, og bare ved å se på antakelsen uavhengighet, og vite at definisjonen uavhengighet er per definisjon dette, da skjønner vi egentlig at det her er ikke så urimelig. Dette er et produkt av to separate sannsynlighetsfordelinger, ja, men da blir også en tilhørende forventning helt analog. Det er ikke så urimelig det, altså. Og det skjønner vi bare ved å stirre på ligningene og sammenligne litt. Og
Og særlig skjønner vi det når vi har gjort det beviset her. En eller to, eller kanskje tre ganger. Da har vi det nesten i hodet. Da har jeg lyst å kort repetere litt av det eksempelet vi så på sist gang, som var Oslo Børs og Sidrill. Og jeg har skrevet opp igjen det eksempelet. Jeg skrev opp igjen det eksempelet på tavla. Og det det her dreier seg om, da, veldig enkelt, så ser du hvor lite jeg trenger å skrive opp. X er kurs på Sidrill-aksjer, og Y er antall aksjer som omsettes per dag. Per dag kunne kanskje sagt, men jeg veldig lat nå da. Og nå skal jeg finne P av X lik 70. Hva det betyr? Hva det betyr i virkelig verden? P av X lik 70. Hva det betyr? For det jeg har, det er en todimensjonal tabell, det er det som er oppgitt. Så jeg har på en måte P av X, Y, eller P av X og Y om du vil. Det er det som er oppgitt. Men så spør jeg likevel om en endimensjonal sannsynlighet, og hva er dette her sannsynligheten for? Ja, det er helt riktig. Dette her er sannsynligheten for at prisen er 70 kroner på Sidrill-aksjer, uansett hva slags omsetning vi har per dag. Den siste setningen her er helt riktig som du sier, men den siste tillegget som jeg sa, har jeg lyst til at dere skal ha med, fordi at det her betyr uavhengig av X, av Y. Uansett hvor stor eller mange store eller liten omsetning vi har per dag, så spør vi spørsmålet, hva er sannsynligheten for at Sidrill-aksjene er 70 kroner, uansett hvor stor eller liten omsetning vi har per dag? Da ser vi her, og skriver det bare på kort form. X lik 70, y, summe over y. Dette skal jeg sette en liten ring rundt dette. Ja, jeg vil nesten gjøre sånn her. Sånn som dette. Og hva slags kommentar skal jeg skrive på den gule her? For venstre sida er kun X-avhengig. Altså kun avhengig av pris, og det er 70 kroner for Sidrill-aksjer. Og da må X-en være 70 her også, for at venstre sida er like høyre sida. Så er det 70 her, så er det 70 her, punktum. Men hva er det jeg satt ring rundt? Hva slags kommentar vil jeg ha her? Summere bort Y. Summere bort Y, ja. Helt rett. Summere bort Y. Og så skriver jeg det i anførselstegnet, for det er halv uoffisielt og liksom hjemmesnekret språkbruk, men det er en vanlig språkbruk likevel. For å summere bort Y, det betyr uansett verdi på Y, som betyr uansett hvor mange aksjer, Sidrill-aksjer vi omsetter per dag. Og da kan vi regne ut den her, og da ser vi når x-en lik 70, da er vi her, og når x-en lik 70, så blir det en tolvtedel. Det er en sum, ikke sant? Da må det bli plussing. Da er det en tolvtedel pluss den andre røde der, 3/12. Og det er det samme som 4/12, og det er det samme som en tredjedel. Er det noen som husker hva marginal sannsynlighetsfordeling er for noe? Marginal sannsynlighetsfordeling. La oss bare skrive en liten kommentar før vi svarer på det spørsmålet. Jeg skriver 1D her, for dette her er bare en X. Mens den her, den er jo 2D. Så da spør jeg spørsmålet, hvordan kan en endimensjonal bli en 2D, eller hvordan kan en todimensjonal på høyre siden her bli en endimensjonal? Er ikke det litt rart da? At endimensjonal er lik todimensjonal, for den her er jo todimensjonal, her er bare x og y. Så er ikke det litt rart da, at en endimensjonal er lik en todimensjonal?
Jo, igjen det som redder oss dette. Fordi vi skal summere ut over y-en, og da blir på en måte, kan vi redusere oss fra 2D til 1D. Så dette her dimensjonsreduksjon. Det også et ord, men det igjen kjempeuoffisielt, så jeg tør ikke å skrive det i kompendiet. Men vi kan jo skrive det for vår egen del. Dimensjonsreduksjon. Det kan vi også skrive om vi vil, at det her en det å summe over sånn en dimensjonsreduksjon, altså vi går fra 2D til 1D. Og når vi gjør det, så dette, når vi går liksom nedover i hierarkiet, så dette en marginal sannsynlighetsfordeling. Da har vi gått et hakk ned i dimensjon. Så da vil jeg bare, på grunn av at jeg har liten plass og ingen annen grunn, så skriver jeg her, marginal sannsynlighetsfordeling. Hvorfor plass det her da? Marginal sannsynlighet. Det nok det, for det bare en sannsynlighet akkurat det der, så det en spesifikk verdi. Så marginal, da går vi i dette tilfellet fra 2D til 1D, og vi går også et hakk ned. Så det her kalles marginal sannsynlighetsfordeling, eller marginal sannsynlighet, når vi har summert ut alle y-ene. Ok, så såg vi også sist gang på forventningsverdien. Vi skulle i oppgave C regne ut e av x. Og da spør jeg spørsmålet, hva e av x for noe i virkelige liv? Hva e av x? Igjen så samme strategien, det at E står for expectation, som forventning, og X da? Pris, ja. Pris på, ja, da ga det ikke å skrive sidelaksa da, men det er det det dreier seg om her. Så hva E av X? Forventning av pris på sidelaksa, uavhengig av hvor mange aksjer vi omsatt per dag. For det er ikke noe y i bildet her. Så da gir vi blaffen i. Vi er kun interessert i pris, uansett hva den er måtte være. Derfor når vi har i utgangspunktet et todimensjonalt problem, som dette er, for vi har jo en todimensjonal tabell. Da, når det står e av x, da har jeg lyst å føye til ekstra setning. For da har det ikke noe med y å gjøre, da vil jeg si prisen på sidrill-aksja, uansett hvor stor eller liten omsetning vi har av sidrill-aksja per dag. Det er det dette er. Og ok, da velger jeg bare å bruke denne. Og den er jo ganske enkel nå, for nå er det endimensjonalt og edimensjonalt, og det er enkel vekting. Så det betyr, og da bruker jeg bare den generelle formelen der, at det her er summe i 1 til n av noe, og hva skal stå her? X, ja. Og så står det x i da, for det er lille x, der er det stor x. Husk på det, det er en viktig nyanse. Det der er en variabel stor x. Stor x, altså variabel. Og her er det liten x. Og hva betyr det? Liten x. Hva er forskjell på stor og liten bokstav? Stor og liten x. Hva er forskjellen? Altså en mulig verdi til x. Så her er en mulig verdi til x-en. Det er forskjellen på stor og liten x. Det er en ekstremt viktig forskjell. Ja, men så la oss tenke oss litt om da. Hva betyr dette her da? Pia, stor x er lik liten x. Hva det betyr?
ikke det litt rart da, at det her sa vi noe nylig, det to forskjellige ting. Det ene en variabel, og det store x. Og det her verdien til variabelen. Og det liten x. Og for å skille dem så har vi store x der og liten x der, men så likevel så greier vi å sette dem lik her. Hva betyr dette at store og lille x er faktisk den samme? Hva det betyr? Verdien på lille x, la oss se på dette eksempelet. Her står det også store x er lik 70, og store x er lik 100, og store x er lik 30. Det betyr at det tre verdier som sidelaksjen kan ha, i hvert fall i dette eksempelet. Det 70 kroner, 100 kroner og 130 kroner. Det de tre alternative prisene, eller aksjekursene til sidrill. Dette betyr at den stokastiske variabelen har en av sine tre verdier. Så det at x er lik 70, betyr at den stokastiske variabelen store x har verdien 70. Dette her betyr at den stokastiske variabelen x har verdien 100 kroner. Og vi kan skrive det generelt som dette. At store x, den stokastiske variabelen, har da verdien lille x i. Og x i da kan det her være i er lik 1, 2 og 3. Og hvis vi da for eksempel har at det her er da x1. Knekk kryttet så bare det her. Det her er x2. Og 130 er lik x3. Så det her betyr at x lik x1, som er 70 kroner, det betyr at den stokastiske verdien store x, den stokastiske variabelen store x, har verdien lille x1, 70. Den stokastiske variabelen store x har verdien lille x2, som er 100. Og den stokastiske variabelen store x har verdien lille x3, som er 130. Det det dette betyr. Ok, og hva vekta her? Ja, de skal være på denne formen. Hva vekta? Det som står her, p av x, y, det som vekta? Det jo et todimensjonalt problem, da. Så hva vekta i vårt tilfelle her? Det en eller to dimensjoner? En, ja. Så det bare p av stor x lik lille x i. Som lik 70 kroner, 100 kroner, 130. Altså denne verdien der kan ha tre mulige. Den stokastiske variabelen har tre mulige verdier. 70 kroner, 100 kroner og 130, og de vekta. Det det en stokastisk variabel er. En konstant, for eksempel, hvis vi tar det her nå. En konstant, la oss si at C er lik 77. Det en konstant, den konstant uansett. Og den har bare én verdi. Og det 100% sikkert at den der konstanten her har verdien 77, punktum. Det bare konstant. En stokastisk variabel, derimot, det en helt annen matematisk størrelse. Og en stokastisk variabel, den kan ha mange forskjellige verdier. Og i dette tilfellet, så kan x-en vår ha tre forskjellige verdier, 70, 100 og 130. Og ikke nok med det, at de kan ha forskjellige verdier, de har forskjellig vekt, for at de har den ene eller den andre verdien. Så det er forskjell på en vanlig variabel, som kan ha hvilken som helst verdi for så vidt, og en stokastisk variabel, at det er vekting mellom de forskjellige. Så la oss se litt, det ble så teoretisk, la oss se på det her. Så da setter vi inn da. Den her, hva den første verdien x-en kan ha? Jo, det 70 kroner. Og hva vekta? Hva slags vekt har den der? Hva slags sannsynlighet at den 70 kroner? Jo, det fant vi forrige gang. Og det regner vi ut, og det regner vi ut her. En tredjedel.
Plus. Da vi ferdig med eneren. Og vi skal summe fra 1 til 3 her nå, i dette tilfellet. Så toeren. Og hva nummer 2? Jo, det 100 kroner. Og hva vekta til det? Det regnet vi ut også i oppgave tidligere, som var en tredjedel. Plus. For det, plus, for det var en sum, og så en tredje, det 130 kroner. Og hva vekta til 130 kroner? Jo, det også faktisk en tredjedel. Og satt i parentes foran og bak, og skriv nok. Og det 100 kroner nok. To strek foran og to strek bak. Neste. Hopper over E. Eller går rett på E. Vi skal finne omsetning. Vi skal finne forventet omsetning på en dag av sidrill aksjer. Da vil jeg kladde her litt. Prøver vi å gå videre. Og da spør jeg spørsmålet, hva er omsetning? Og de variablene, stokastiske sådanne, vi har til disposisjon, er disse to karene her, X og Y. Og da spør jeg spørsmålet, omsetning, hva er det? Omsetning, nå skal jeg gjøre veldig kort notasjon her, hva er det? Pris gange antall, ja. Det er helt rett. Pris gange antall. Helt rett. Det er så rett som det kan bli. Og hva er prisen i vårt tilfelle? X. Det behøver ikke være P. Som sant, det er navnet samme ringen, ser du. Og antall er Y. Ja, bra. Med andre ord, når vi her skal finne forventet omsetning, så er det samme som å ta forventning av X gange Y. Og da ser vi det jo det samme som i stad, bare at dette noe er litt forskjellig. Her er det X og Y, og der er det X. Så da ser vi at det er det på samme form, men dette noe er forskjellig. Og nå har vi en todimensjonal situasjon, i den forstand at vi har to stokastiske variabler. Ja, det er hoppet av oppgave det, for det var ikke så interessant å gjøre det, for det er akkurat samme metoden. For i oppgave det så fant vi E av Y. Og den gjorde vi forrige gang, slik at de repeterer dette her, og da repeterer ikke hele oppgaven. For det er ikke noe nytt å finne E av Y. Er dere enige? Det er et godt spørsmål. Han spør hvorfor. Hvorfor hopper jeg over E av Y? Jo, da blir det Y her, og så blir det Y der, og så blir det Y der. Og så gjør vi akkurat det samme. For hvilken verdi kan Y ha? Det kan ha 80.000 og 120.000. Og hva er vekta da? Hva er vekta? Hva er vekta til 120.000 for eksempel? Uansett hva x-en er, så må vi summere den. Den og den. Og det gjorde vi forrige gang, så vi hoppet litt over nå. Men la oss fullføre dette. Forventning av omsetning er forventning av x gange y. Og igjen så står det på den formen her. Så da spør jeg spørsmålet, hva skal stå her? Dikter meg. Sum, ja. Bra. Og da kommer et spørsmål. Hvor mange summer? To, ja. Helt rett. Fordi at vi skal summe over begge to. Så kaller jeg den ene summen for i, og den andre for j. Det er bare for å skille dem. 1 til m, da kaller jeg. Ok, da er vi ferdig med summen. Noe, hva skal stå der? x i gange x, y, j. Ja, x, i gange y, j. Akkurat sånn som du sa, det er helt rett. Store eller små x-er? Små, ja. Precis rett. X, I, gange, Y, J. Det er helt rett. Da ser vi at dette er det samme. Kanonbra. Og siste, hva er vekta her?
Det är helt rätt. Och det är också p av x i komma y j. Det är helt rätt. Man ska vi skriva det här som ett produkt då? Är jag lurare? Det blir ting mycket enklare när vi skriver separera dem som ett produkt. Ska vi göra det eller? Nej. Nej, säger du, okej. Okay. Varför ska vi inte det? Precis. Vi vet inte per i snackande stund om x och y är oavhängiga eller inte. Och därför kan vi inte göra det. Så det här det gäller liksom generellt oavsett. Och vi kan inte börja separera ting så nu bara att det är eget för gott befinnande för vi faktiskt vet att de är oavhängiga. Så det kan vi inte. Och nu satt vi in och det här blir en lite lång summation. Och då har jag bara lyssnat att ni ska se på kompendiet och gör det där. Det har jag inte tänkt att gå igenom i detalj. Men det står då på sidan 170 i kompendiet sånt som detta. Så där gör vi den summen. Och då bara hänvisar till kompendiet så gör vi några räkningar och då blir det här 9,8 mil. Två streck föran och två streck bak. Och så kan vi avsluta och spör är x och y oavhängiga eller inte? Ja, hvordan gjør vi det om? I prinsipp. La meg legge til akkurat som du sier. Oppgave D. E av Y. Hvis du regner ut det, og det er ikke tenkt å gjøre på tavla for det akkurat likt, det blir 100 000. Hvorfor har ikke benavning bak her? Hvorfor står det bare tallet 100 000 og ikke nok? Eller hva? Her har jeg noe nok, og her har jeg millioner av kroner og sånne ting. Hvorfor, har jeg bare, hvorfor er dette bare et tall? Det er bare et antall, ja. Det er helt rett. Fordi det er bare et antall, og antall er bare et tall. Det har ikke noe med kroner og øre å gjøre, det er bare et antall. Det har ikke benevning, det er bra. Ok, så nå har vi e av x, og vi e av y, og vi har produktet. Hvis vi skal finne opp om de er uavhengige eller ikke, hva gjør vi? Ja. Ja, så la oss prøve først høyre siden her. Hvis vi ser på en her, høyre siden, så bruker vi setningen her nå. Høyre siden, nei, venstre siden, den der, er x, y. Venstre siden først. E av x gange y. Og det er 9,8 mil, sant? Og så tar vi høyre siden. Det er det samme som e av x. Gange e av y. Og hva er e av x da? Det var 100 kroner. Og hva var e av y? 100 000. Og hva er 100 000 gange 100? Venstre side lik 9,8, høyre side lik 10 mil. Er de lik? Nei. Da ble konklusjonen deretter. Her er det en liten sak. Selv om, for det skal vi snart komme tilbake til, det her er litt for sterkt kriterium, så det er ikke skjønnet at om de ikke er like, så behøver de ikke være uavhengige, men som regel så er det sånn. Det er en liten nyanse der, så gjør dette her ikke 100% vanntett, men det skal vi komme tilbake til ganske snart. Men foreløpig skal vi bare ta for god fisk, og så skal jeg kommentere det etterpå.
Greit. Spørsmål? Der? Ja, du har skrevet i kompendiet, har du skrevet tall der? Ja, her har jeg skrevet tall i kompendiet, men det gjør ingenting. Du kan for så vidt velge, men her ser vi hvor mange x, den her er til x-en. La oss gjøre det skikkelig. Den her er til x-en. Hvor mange x-er har vi? Skal ta finne ut. Hvor mange x-er har vi? Verdier for x-er? 3, ja. Så hva skal stå her da? På den første? 3. Og hvor mange forskjellige y-verdier har vi? 2. Så det en, jeg trekker ikke så mye på det, altså. Eller jeg trekker ikke på det, det svaret. Så om du skriver M eller N eller 3 eller 2, kan du velge litt eller annet. Men du må gjøre riktig summen her, da. Greit. Er det da spørsmål til det her med forventning? Kan summeres opp, sånn som dette. Skal dere få slippe å slå opp på kapittel 1? Men jeg slår opp på kapittel 1 og ser, og da lærte jeg om noe som heter empirisk kovarians. Empirisk kovarians, er noen som husker hva det var? Empirisk kovarians. Og nå, her hadde vi med observasjoner, hvis dere husker det, å gjøre i kapittel 1. Det betyr at vi gjør bare observasjoner av for eksempel høyden deres. Det er en ren observasjon. Og så regner vi ut snitt, og så regner vi ut varians og sånne ting. Da gjør vi observasjoner. Men for eksempel hvis vi ser på høyde og alder, kan for eksempel være en ting vi kan observere og måle med unger. For eksempel en 10-åring er selvfølgelig som regel mye høyere enn en 5-åring. Så da er det noen korrelasjon mellom høyde og alder på unger. Altså, jo eldre du blir, jo høyere blir du som regel. Så vi vil finne en korrelasjon mellom høyde og alder på unger. Og det er å bare observere. Ren observasjon. Og i kapittel 1 så hadde vi noe som heter empirisk kovarians. Det definerte vi, som gir noe om sammenhengen, eller samvariasjon, mellom X og Y, om de avhenger og korrelerer sammen med hverandre. Men den der og så så vi på et eksempel med antall vogntog. Nei. Med antall vogntog som sto i kø. Og om antall vogntog som står foran oss og hva jeg forventer ventetid før du blir ekspedert, det selvfølgelig har en sammenheng. Jo flere vogntog det er foran deg, jo lenger må du vente. Så det er en korrelasjon mellom X og Y i tilfellet her, nemlig en korrelasjon mellom antall vogntog foran og forventet ventetid. Og så sa vi at ja, den der kovariansen har et problem, det er at den er stor eller liten i forhold til hva, sa vi. Ja, den er stor eller liten i forhold til hva? Jo, i forhold til det som er naturlig å sammenligne med. Og hva er naturlig å sammenligne med? Jo, det er en tilhørende standardavvike. Og da introduserte vi korrelasjonskoeffisient, og den kaller vi R. Og når vi gjorde det, så hadde den noen egenskaper, det at den var mellom minus 1 og 1, og den var enhetsuavhengig, altså det er bare tall, uansett om du måler ting i timer eller sekund, eller om du måler det i yen, dollar eller pund, så gir det samme svar. Så gir det samme tall. Og den hadde noen gode egenskaper her nå. Og at hvis den var pluss 1, så var en sterk positiv korrelasjon og linjær sammenheng mellom X og Y. Og hvis det 0, så er det ingen korrelasjon. Og så husker jeg at vi hadde noen sånne figurer som dette.
Hele dette maskineriet der skal vi nå i neste time repetere med én forskjell. I stedet for observasjoner, her korrelasjonskoeffisienten. I stedet for observasjoner, så det ikke alltid sånn at vi kan måle høyden på folk, eller måle alderen på folk, eller måle prisen på sidelaksa. Men vi kan forutsi det med en viss sannsynlighet. Og da går vi fra å snakke om objekt eller størrelser, som dreier seg om observasjoner, til å gå over til en helt annen business, som dreier seg om stokastiske variabler. Så vi skal nå i neste time gå fra observasjoner og repetere hele dette maskineriet, men får stokastiske variabler. Da tar vi oss et pause.